koselig at Therese vant. Ja, synes du det? Ja, vi er fra Os, vi er, vet du. Har du noe heierop til Therese, eller? Nei, utenom heia, heia, heia! Hallo! Jeg heter Ola Isak! Jeg heter Nils Petter! Hvem heier dere på? Vi vet ikke ennå, ikke jeg. Marit Bjørgen. Jeg heier på Marit Bjørgen. Hvem er det dere heier på? Oliver Sjøgarn. Hvordan ligger det med Anna? Jeg tror det går bra. Ja. Har dere noe heierop til, eller? Ikke ennå, men det er snart. Ja, jeg tror nok vi skal få til igjen. Hvordan hadde det hørtes ut sånn? Heia! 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 Yeah!